Aksel Magdal, det nytt race med en gammel båt. Hvordan synes du om det? Det blir spennende utfordring det. Jeg tror, hva skal jeg si, race er vel ganske likt det var sist, men det annerledes hver gang. Så det en ny båt og kort tid som gjør at du får gjort mye utvikling på kort tid. Det veldig lærerikt og spennende. Da kan du si noe om hvor du mangler, hva det som gjør at dette gamle Telefonica Blue, hva det mangler av det lille edge som skal til mot de andre, de fem nye? Nei, det vet vi ikke helt enda. Jeg tror vi så i siste race at når båtene begynner å nærme seg toppfarten sin, så gikk ikke Telefonica like fort som de andre, mens når det var lite vind og spesielt kryss, så gikk Telefonica ganske fort, og det den båten vi har nå. Men vi har ikke synes at vi, de nye båtene har gjort en veldig bra forsprang, eller sprang fremover på kryssfarten sin. Det har vi sett ute, så der vi kanskje seilte opp mot 12 knop på kryss før, så virker som seil mer 12,8 knop nå rundt der. Så det tydelig at de andre har en fordel på kryssen også, så det, vi har kanskje ikke så mye edge der vi trodde vi skulle ha det. Så får vi se på andre områder om båten vår er orientert litt annerledes, med vekten litt mer bak enn den var i det forrige race, og kanskje litt annerledes. Litt andre seil, så får vi se om det kan gjøre utslag til at vi kanskje har orientert båten til, mot et litt annet område enn det den var sist. Dere blir jo da outsidere, men bra skipper. Ja, Mike er veldig respektert i seiling, og han er vel en av de mest erfarne i sirkuset, og som har, hva skal jeg si, mye kompetanse på alle områder ombord, så det er veldig spennende å jobbe med Mike. Og det blir første gang for meg, hva skal jeg si, når jeg seiler offshore, sånn som Volvo, å seile med en skipper som går ut av vaktsystemet sammen med meg. Så det blir ganske interessant måte å jobbe på i forhold til hvordan jeg har jobbet før, hvor jeg har vært litt mer enherskende på mitt område. Jeg sitter jo på, i arbeidsplassen din. Kom, nå ligger vi i havn. Hvordan er dette her når det banker på her nede? Ja, det tørrere her enn ute, men det blir ganske vått her nede også. Sitter her nede vanligvis på en sakkosekk, eller ligger delvis, med PC-en litt over meg, og følger med på de. Har køya med Mike rett bak meg, så det kort vei for å diskutere strategi når vi behøver det. Og er den eneste ombord som har, får lov til å henge klærne rett ved der vi sitter, sånn at det skal være kjapt å gå opp og snakke med gutta på dekk. Det er jo samme navigasjonsstasjonstype som begynner å bli mer moderne nå, hvor man sitter og ser sidelengs i stedet for å sitte og krenge og prøve å holde seg opp i lo på et sete som peker forover. Så det er jo ganske behagelig det. Og ellers er det ja, to PC'er som jeg har alt det jeg trenger på, og ting ligger ganske bra til rette, så jeg tror vi er ganske bra shape på det området. Hvordan er det å ha erfaringen med et race før? Jeg tenker på forrige gangen så var du kanskje litt mindre selvsikker. Ja, jeg tror nå jeg vet litt mer hvor jeg ligger nå, så jeg tror ikke nødvendigvis mer selvsikker, men jeg vet at jeg kan bite bra foran meg mot de andre navigatørene, så jeg er ikke så veldig på min egen posisjon, jeg er ikke så usikker på. Det er vel mer hvordan vi skal, hvor fort vi kan seile båten, og hvor mye vi klarer å presse den med de gutta vi har ombord. Og de samme usikkerhetene hadde jeg sist, så det er ikke helt annerledes der. Og vi har ganske kort forberedelsestid, så vi kommer nok til å lære mye underveis og forbedre oss. Ganske mye allerede mot slutten av første etappe, så har vi jo seilt dobbelt så mange dager som det vi har gjort til nå i båten, så erfaringen vår kommer til å øke raskt. Og etter slutt, hvor er det står om den første etappen? Ja, det vet jeg aldri. Jeg tror det er alltid fordel å få en bra start i de båtene her, fordi det er så store seil og så mye le bak til, siden de seiler så fort, så kommer du ganske fort inn i den vinden de andre var i akkurat, så det som vinner starten her i forhold til den som taper den første runden, eller ikke har en helt optimal, det utvikler seg fort og blir et par mil ledelse nedover kysten, så det er en fordel. Så ser det ut som blir kryss fra hjørnet nede i Middelhavet, og det, den overgangen fra slør til kryss der, bak fjellene sør på Spania, ser ut til å kunne lage ganske usikkert vær, med vind litt fra alle kanter, eller ganske lite vind. Og så ser det ut som det er veldig lite vind eller
litt annerledes forhold enn gjennomsnittsforholdene ut fra Gibraltar. Så det fortsatt usikkert nå to dager før start hvilken rute man skal velge der. Og det gjør at det gjør det ganske interessant. Så det mange muligheter her til å komme seg tilbake hvis man litt bak på start som vi kanskje forventer å være med båtfarten vår. Men jeg kommer til å prøve å være på innsiden av skiften og velge riktig vei ut fra Gibraltar, så alle muligheter åpne. Og selv om vi skulle komme litt bak der, så det, kan Doldrums utvikle seg til vår fordel som det gjorde for båtene som var bak i det forrige reset. Så det vanskelig å si noe før vi kommer ned dit. Så det klart etter Doldrums så begynner muligheten å bli litt mer begrenset. Da, tusen takk og lykke til med første etappen. Takk skal du ha.